Så er endelig russerevyen tilbake. Og fy flate, det vil bli kjempebra. I spennende sekund, så er lystene klare. Revyrsjefene Therese og Sivert i front er klare å storme scenen. Før mora begynner, så må jeg gå igjennom praktisk informasjon. Nødutganger, det finner dere her og her. Altså til høyre venstre på scenen. Og der dere kom fra. Toaletter, ute i foajeen og nede i kjelleren. Men hvis dere ikke klarer å holde dere i løpet av et show, jeg antar at ikke det showet varer i 4 timer, så er det saken. Du har bare drukket din kroppen. Ikke bare si etter samsteg beskjed. Drikke tis, ikke minst. Det viktigste av alle. Vi er ikke vi krenka, da. Så gjør vi et dørre for nei, og vi gjør det for nei, og takk for nei. Det er faen, det er jo lenge til det vi er. Faen, Sigurd, jeg får sove oss. Jeg får sove oss. Nei, faen. Faen, vi må finne det, Jonka. Hallo, hva faen? Vi må kjappe oss! Vi skal til revy! Vi skal til revy! Hva faen, Tony? Kanskje sitte og drite nå? Det er revy. Helvete. Vi må kjappe oss. Vi er inn. Hallo, alle må kjappe seg! Vi skal til revy! Vi er på seg til revy! Alle ut! Hallo, hva faen? Sitte og spille Heyday nå? Det er revy. Kom an. The floor is lava! Hey, hva faen, dere kanskje legger det floor is lava nå, dere vil, kom an! Alle ut! Det vil ut! Nå er vi endelig vekk igjen, nå er 2 til 99.
Vi er nok så jævlig masse bedre uten de. Vi gleder oss til fest, vet jeg at jeg får meg vekk. For køsen jo alltid like kjøkk. Ta på oss russedressen, ja den klar til bruk. Vi kjøper pitt på blua, og spyr den opp på huk. Men da vil jeg som kommuneoverlege Jan Helge Dale ønske deg hjertelig velkommen til pressekonferanse I Kinn kommune om de nye koronatiltakene. Vi begynner rett på sak. Det maks 20 personer på private arrangement. Ja. Fyra posten. Så det betyr også at jeg ikke kan ha 40 gjester på fest I helga? Ja, som nettopp sagt, maks 20 personer på private arrangement. Ja. VG. Ja, jeg skal bare ha 30 gjester da. Det må nå være innenfor vel. Nei, som nettopp sagt, maks 20 personer på private arrangement. Litt spørsmål. Ja, ok da, fyra posten. Altså, 25 gjester da, det jo 5 mer enn 20, det må nå være greit det. Nei, som sagt, maks 20 personer på private arrangement. Right. Vi går via. Alle fremtidige idrettsengasjement avlyst. Yeah. Videre posten. Altså, vil det si at Florekampen Helga avlyst? Nei du, der har vi gjort en evaluering. Og siden det faen ikke kommer folk på kampen der du har sett, så går det som planlagt. NRK. Du, jeg lurer på. Dette her går vel ikke ut til å være turpoeng-konkurransen. Fordi at jeg har hørt at Norun Stave, hun har knokket ankelen, så vi andre har endelig en sjans. Nei, den går som planlagt. Supert.
Ja, vi går videre. Neste tiltak, det at vi innfører trafikklysmodellen i alle skoler i Kinn kommune. Ege. Hva trafikklysmodellen? Nei, du kan se for deg et slike trafikklys. Ja. Grønn, da kjører du. Gul, litt mer på bremsen. Og rød, full stopp. Ok. NRK. Dette har ikke tilfeldigvis noe med at 1, 2, 3 trafikk har drevet med ulovlig kjøreopplæring å gjøre. Har dere det? Nei, og jeg skjønner ikke hvorfor du spør om det. Jeg spesielt interessert. Fyder på slutt. Ja, altså, jeg lurer bare på litt hva grunnlaget er for å velge et trafikklyssystem i en by som ikke har et eneste trafikklys. Nei, altså... Jeg vil jo tro at du har vært en eller annen gang i Førde og vet hvordan et sånt trafikklys ser ut. Ja. Det vil jeg tro. Ja, men... Men sikkert Førde er det nok. Ja. Det forandrer fortsatt ikke faktum at det ikke er et eneste jævla trafikklys her i Florø. Altså, hvorfor ikke gå med for eksempel et fiolett, purpur, blå system? Nei, vet du hva? Dette er bedre for... Hjelpen, hvor er det? Hvor er det? Alle fungerer. Hvor er det? Hvor er det? Sin kollisjon her med Kubus. Og som dere alle sammen vet, så er det VIP-lærer her som er tingen. Online, online, online. Husk, husk, husk. Det er superviktig. Det ser alt for smashing ut. Og spesielt når du skal vise fing og hjelpe til bad bitches. Slutt å film! Hei, jeg er Amin. Nå er kjæresten min hentet meg og jenten mine på VGS, så nå skal vi få mye. Hei, hei Stian. Ta på litt nå. Hei, hei Stian. Jeg liker å kjøre bil på litt pizza og små ripser. Faen, ikke noe å parkere her, men det er bil med glise. Faen, ikke rett for meg. Her er faen med glise. Jeg heter Baka 2, og jeg er venn med alle mine fans og mine sex i klore. Jeg er jo da dronninga av Hafen. Alle gutterne er crazy etter meg. I helgene så råner jeg med Sofia i den røde timen. Men drømmen er egentlig å rulle med de tre gutterne. Ja, og så... Jeg tenker at så lenge han har pikk, puls og lappen, så... Kjør på! Vi stikker inn på CK og kjøper sig og sånn deilige Amund i kassa. You bad bitch! Det går fint! Fuck av mamma pizza! Eva burger! Hei, kjekken!
burger. Ja, greit. Meny. Med pommes frites, det er veldig viktig. Og brus. Det er jo for faen min meny. Har dere sett Thea Haukås? Nei, sorry. Nei vel. Hei du, hva faen var greia borte i rundkjøringen, eh? Vet du hva vikeplikt er, eller? Hva faen du mener? Jeg vet ikke hva det betyr engang. Selvfølgelig gjør ikke du det. Du liker tilbakestående i trafikken som du er oppi her. Ta den jævla skangen i kassen din, kjør små ripsen din tilbake i barnehagen. Hva faen du sa? Prøv å si det igjen, så ser du hva som skjer. Du hørte meg jævlig godt. Ta den jævla skangen i kassen og kjør Roberta din tilbake i barnehagen. Kom igjen da, slå meg da. Kom igjen. Nei, så slår jeg. Hei, slår du faen ikke først. Vent litt. Men hva i helvete? Helvete! Kom her da! Kom her! Fuck du! Bommis! Ganges! Hva faen? Slutt å slåss! Jeg vil ha begge to! Ja, altså for min del så kan du bare ta de begge to. Så lenge det er jeg som er dronning av Haffen, og det er jeg som får rulle med 03 guttene, så går det fint for meg! Fy faen! Jeg orker ikke se på det her! Jeg går inn igjen! Oi, helvete! Fy faen for noen mønster! Nå må jeg ta med meg hjem! Helvete! All den suttringen jeg fikk med til å krasje inn i slingen! Hva faen? Du bruker aldri tid på meg lenger! Bil først, og så deg! Hva faen er dette? Jeg lover dere, når sminkkolleksjonen blir populær, og jeg blir rik, jeg lover deg, det blir ikke en jævla krone på den bilen din med nye hester. Du, til nå, tror du allerede flaut å bli sett med deg? Hva faen er det som feiler deg? Hva er det du sier? Faen, skulle gjerne gått tilbake til eksen med en fuckings blackmailo. Maken av Saula eller med Genghis og de. Fy faen for en dramatisk vige. Der gidder ikke jeg. Nå stikker jeg alle og legger meg breise hodene og svingene. Dere blir med meg. Betaler dere 69 kroner hver. Ok, vi er med. Det er ass. Fuck, det er så jævlig ass. Faen helvete. Dillon helvete faen. Ha det bra. Ha det bra. 150 grams burger. 100... Ja. At hun er Ingrid i første klasse. At hun kom inn huset mens jeg og Raggen hadde oss i helga, eller? Sier du det, altså? Så du hva se posisjon det var, eller? Nei, det var noe Raggen i føringen, for nå er det off-season. Men, når fotballsesongen barker i gang i april, da er det rutta i føringen, for å si det sånn. Hva ser du for meg? Skal jeg si deg det at når jeg skal ha med min nye kvinnfolk, da er jeg også oppe for det meste jeg også. Men jeg har en liten betingelse. Og det er det at jeg donerer 400 kroner rett av i kassa til prosjektet Malawi. Jeg synes jeg er helt på sin plass! Ja, det er tross alt det viktigste. Og hvis at du ikke greier å betale de pengene der, da er det ingen problem.
Da stopper vi akta, og så hjelper jeg henne å opprette en sånn konto på bidra.no. Jævlig! Så får vi samle de pengene. Det er ikke bra, Jan. Altså. Jo, vi er ikke sånne med nye kvinnefolk. Så jeg har satt ved sine utlandske på flyet for en tid tilbake siden jeg fant ut det. Det der er ikke nok for min del, altså. Kan du egentlig rett fortelle hva meg og deg, Rutte, eller han er lag i gymmen, da? Så gjør det, Jan! Da er det egentlig rett utlendingen på den siden av de norske der. Slipp å bruke vest og styr. Det er det som er mest effektivt. Helt perfekt i denne koronapandemien, og! Ja. Altså, hva er det egentlig som skjer her? Hørte jeg det riktig, Jan? Altså, du må være litt forsiktig med hva du sier. Altså, det er jo ikke alle her på denne skolen som er norske. Og vi skal jo være en skole som godtar alle. Altså, vi er jo tross alt en multikulturell skole. Og det er noe vi må være stolte over. Hør her, Klausen. Altså, jeg har vaset rundt i gangen her på Florebidagans skole i 25 år nå. Og det er litt det som er mest effektivt. Det er sånn det funker. Ja, nei. Denne greier du. Altså, jeg skal ikke blande meg alt for mye inn i dette gymtøvet ditt. Men, så lenge det ikke dukker opp noen klager på min pult, da er jeg fornøyd. Selvfølgelig er det kommet klager, Klausen. Men så folk har trengt jo faen med hjelp. Det er jo pasienter, for faen. Der sa du det, faen meg, Jan! Ja, men, forresten. Hørte det riktig, Ståle? Hørte dere snakket om sex og samliv, eller? Altså! Ja. Var det det var inne på, du, Klausen? Ja! Hæ? Akkurat, ja. Nei. Dere skjønner jo det, altså. Jeg liker jo sånn avatar-porno, altså, du vet. Du vet jo. Disse blå figurene med piler på hodet og kattøyene. Oi, oi, oi. Men når det kommer til posisjoner i sengen, så er jeg veldig fan av misjonær. Den liker jeg godt! Ja, den er fin! Den liker jeg godt! Ja, den er god. Men om hun ikke er med på det, så ender det som oftest opp med Jakobon igjen da. Jo, reverse anal cowgirl. Den liker jeg jo, det er favoritt. Den er ikke så fan av du, Klaus. Nei, ja. Visst faen er det, du slipper jo å jobbe. Nok for deg selv, Jan! Sitt og se rett, ja. Men uansett. Altså, da er jo det veldig viktig at hun renser seg veldig godt for. For, altså, dere skjønner jo. Ja, dere skjønner, hvis ikke hun renser seg, så ja. Ja. Men også er det jo veldig viktig at du tar minst, ja, 2-3 hurtigtester før vi setter i gang. Gud, kan ikke dere bare slutte nå? Helt seriøst. Hallo. Hei, Rina. Hva er dere gjør på? Klausen driver å fortelle sånne ekle ting. Ekle vitser? Nå, Idek. Men du, Jorunn, jeg tror jeg har en vits som du kanskje synes er litt morsom. Få høre da, Rina. Så jeg kan jo, jeg så nettopp til klassen min i matte, og den går litt sånn. Hvis du har 2x er lik 12, hva er svaret da? 6? Ja. Ja. Jeg var litt for grå. Ja, han var litt på kanten, altså. Jeg likte han. Men jeg har en enda grovere. Vil dere høre den? Ja. Så jeg kan forklare sexlivet mitt i sjakktermer, da. Ok. Og det blir litt sånn, jeg liker å ta tårnet, og så stikker det inn i dronninga, for dette blir sjakkmat! Nei, nei. Nei, jo nei. Nei, men se der, ja. Nå er det undervisning, folkens. Nå må vi gå. Kom igjen. Nei! Hva faen, Jan? Skal ikke til timen din, eller? Ja, Rutte, det er jævla godt at vi er lærer på idrettslinja. Vi har jævla god tid, ja. Ja, det er jo sant. Oh. Ikke du, da. Nei. Jeg skal inn og ha de helvetes jentene i to ideer.
folk som tjener så mye som jeg gjør, for faen ikke gjør en jævla dritt. Det var visst litt mer da når jeg var for flå fort på, men alt har faen meg raknet etter det jeg får. Nå blir det deilig å bare sitte her og slappe av. Åh! Jeg har så fryktelig vondt i beina etter et skikkelig hatt motbakkeløp i Kleiverbakken i går. Hei, Jan! Hva gjør du her da? Du er jævlig dårlig til deg. Jeg må stikke. Hvor skal du da? Det er så forbannet sjukt at Ola er sjefen min. Men Jan? Hvorfor er det ingen på skolen i dag da? Ja, ja. Jeg får gå til fravære, jeg. Vi snakkes. Nei, Jan! Hva gjør du bak her? Faen, steike! Just have a good time. Party rock is in the house.
Fy faen. God dag. Jente, hvor skal vi gå? Sikkert på tapas. Tror du Karl der? Jeg håper det. Jobber i konkurs. Ni fina tjejer måste dra någon annanstans och festa. Jag har inga pengar. Fan! Ja, det gör det. Fan, har vi sett på Västertjejen. Helvete. Jorun och Runar, är du här? I lag? Du, Jorun, den norska texten kom in ikväll. Jag lovar. Ja, det kanske var här, eller? Pröver du göra den? Ja. Vi vill bara ta snu här, den är fullt. Vad gör vi? Dere, jeg har hørt at Anders er blind på en øye. Jeg tror vi bare kan prøve å løpe inn på en side. Jeg tror det. Katta for noen katta. Her var det jo bare gamlinger, og ikke bra gamlinger, ikke dils, liksom. Det var jævlig dårlig utvalg i kveld. Ja. Hei, hei. Hva har du kostet? Hva for noen tatter og Einar, hva faen har lyst til å melke? Ja, de pipperne, de var på plass. Ylgen sin har faen ikke slik ut på 30 år. Hva i helvete, Kent Raimond? Sitter du her og prøver det på småreps? Ja, men kom on, Kenneth. Må ikke være så jævla port i piper. Små rips og så bær, må du. Ja, fy faen, du sier nok det, du, Roy. Right. Helvete. Se nå. Hei, du. Du med deg tattene. Ja, du, ja. Kom hit litt, da. Nei. Jo, kom on, da. Nå, kom on. Sett deg her. Gammel du og tettene mi. Jeg er bare 18. Nei, du er minst 20. Hold deg, nå på året 12. Har du vet hva de sier? Det er gress på banen. Spill ball. Nei, vant. Kanskje jeg får lov å kjøpe en drink til deg? Altså, du kan jo det. Da får jeg en GT hit! Oi, jeg... I satan! Ok! Dere kvigen og kvinne vesen. Har du OnlyFans, eller? Oi, helvete! Det er jo ikke du har det! Å, jeg er litt så snitt. Men uansett, fikk jeg en gratis drink av en pedo. Hødder du? Å, jeg vil også ha gratis drink! Du, snuppa. Skal jeg ta og kjøpe deg en drink, eller? Du har noen faen ikke råd til en pils engang. Men hva faen, Kenneth? Hun får ikke finne i det her. Nå tar han. Hva er hun? Har ikke du satt meg på skattelistene? Jeg kunne faen kjøpt opp deg og det jævla rekkehuset ditt i Vestnesveien. Åh, salte, det er faen ikke noe jævla rekkehus. Jo, det er visst faen, er det det? Kommer du til meg, så får du 5 pils. Ja. Jeg kjøper 10. Ja, da kjøper jeg hele jævla baren. Hun er min. Gjør du faen i? Det kan du drite. Jeg er så jævla lei at du kom hit. På bua og pisset meg hver jævla elg. Du får sånn at du har de jævla feite peilabene og drar til helvete vekk herfra. Hva faen du sånn jævla? Ta Kenneth! Det får meg ta med ordet der! Kom ut med deg! Oppatte med deg! Helvete! Spikk kvinnfolket mitt etter Pell og Gein. Hva faen har vi gjort da? Er det med denne kvaroleringen? For nå har vi det 20 pluss her på bua. Så ungdommen har gått til så jævlig mye bra. Og hvor faen har tenkt deg med den jævla drinken? Hei, ring meg! Da vi tar taxi hjemme, eller jente! Jeg spanderer! Ja! Fredag! Hallo? Hei. God dag.
dere er? Chapman. En omgang her. Vi er tidligere Chapman, nå to... Nei, tidligere Tufos faktisk. Nå Chapman, og vi har Van. Hallo. Vi leier jo Van. Stemmer. Dere leier Van, ja. Nei, det skulle ikke høre. Ja, så det, så er det store problemer. Nei. Nei, hvorfor har dere meldt dere på denne gruppeterapitimen nå? Altså, gruppa sin sosiale helse har vært ganske stabil i det siste, men så var det en dag bare, gi meg et øyeblikk. To. Ta den tiden du trenger, du. To, det går fint. Ta den tiden du trenger. Ja, jeg kan fortsette da. En dag så kom de med de jævla gensene på skolen. Genser da? Ja, kull under oss. 03 gutterne. Det kommer noen svarte hettegenser, rød skrift der det står fullsendt 22. Jævlig kul egentlig. Nei, men du. Du. Vi kaller det bare for quarter cent. Å, fy faen. Men nok om det. Ja. Og problemet her er... Kødder du? Ikke det helt åpenbart for deg, Mr. Psykolog? Oh my fucking god. Hva er det du ikke skjønner? De kommer i vår rusttid og går med deres russegenser. Det er jævlig irriterende. Til all oppmerksomhet da. Prøvde å lage fredsavtale med dem, men dagen etterpå så gikk de med de jævla genserne. Gjett hvem det var. Sivert fucking Sore. Sivert Ore. Bra, Ask. Bra. Bra, Sivert. Du bare, du bare skriver ned Sivert-ordet her. Sivert-ordet. Det er der det virkelig sitter for meg, altså. Fortell meg, Ask. Nei, altså... Altså, det med genseren er jo en ting, men... Det er det med damene hans, som virkelig... Det er det med damene hans, som virkelig har tatt knekken på meg, altså. Altså, de slo jo opp. Og så ble jeg keen på. Altså sånn keen. Og egentlig aldri følt så stor kjærlighet for noen. Noen gang! Ja, og hvor lenge var det dere var sammen? Nei, vi var ikke sammen, vi bare snappet litt. Å ja, ja. Ja. Men også... Også var jeg egentlig helt bare desperat etter å finne på noe, sant? Sånn, gå tur, se film, pule. Hæ? Nei, ingenting. Ingenting. Nei. Men så ble de faen meg sammen igjen. Sant, skjønner du? Ja, det må være tøft. Og da bestemte meg. Jeg bestemte meg. Jeg skulle faen meg ta han. Han skulle faen meg ta han. Så jeg prøvde. Jeg sendte han en DM på Instagram for å prøve å skremme han litt. Og hvordan gikk det? Han beit faen ikke på den. Så da bestemte meg. Jeg skulle egge han. Så da stakk jeg hjem i kjøleskapet til mor. Fant de fineste eggene hun hadde. Stakk ned på eiersparene og egge han. Men vet du hva? Jeg klarte faen meg å treffe bilen til faren hans. Og han klikket! Han klikket på meg, og det ble så jævlig mye styr. Det var fint. Fuck steinhår. Jeg tror vi to skal ta en privat time på dette her. Hva er det du griner for her nå? Jeg klarer ikke meg! Er det disse fullsendgenserene? Fullsend er de her? Nei, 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 nei! Fint! Det er kun oss her. Hvor er det da, Tor? Faen. Så pusser vi i morgen, greit? Rolig. Fleit. Ja, Tor. Ja. Nå var det masse her, men... bare så jeg har forstått det riktig. Disse her 03. Ja. Hulle under dere, var det? Yep. Yes. De har altså klart å stjele genserene deres. Nei. Nei? Skjønner du. De lager sin egen russgenser i vår fucking russtid. Ja. Stjele vår russtid. Ja, og hva er problemet med at de lager genser i deres russetid?
Altså, problemet er jo... Det er mange problemer med det, men... Altså... Jeg kommer ikke på akkurat nå. Bare gå videre til neste punkt. Jeg fatter! Ja, og så skrev jeg ned et navn her, Sivert Orheim. Oh. Det er fint. Det sier jo litt om hvor jævlig overfladisk alt dette er. Sivert Orheim. Ja. Så han kommer inn her med kjærlighetssorg, og det virker jo som det eneste reelle problemet dere har brakt opp her i dag. Nei. En dame som han aldri har vært med. Jeg møtte henne av og til på fest. Ja. Du vet, sønnen min på 12 år, han har vært sammen med 3 damer og slått opp med alle av dem, men han kommer faen ikke til psykolog av den grunnen. Jeg tror du glemte å skrive opp venn. Jeg skrev opp leivenn. Fy faen, så jævlig trist! Satan! Altså, jeg føler jeg blir litt provosert der jeg sitter inne på kontoret mitt, at dere kommer inn her og bruker opp tiden min på dette jævla dritet her. Jeg har jo faen betalt for det. Ja, men faen, det er jo ikke skikkelig problem dere kommer med akkurat. Altså, det er folk sliter med depresjon og angst, og det er krig i verden, vet du. Vi gjør faen bare ikke til en gang i helgen. Altså, hold kjeften din! Kom ned til helvete ut av kontoret! Ja, vi setter i minisko! Ut av kontoret mitt! Ja, vi stikker. Kom an. Ut av kontoret mitt! La meg huset noen par omsett. Faen, for noen jævla grinunger! Helvete! Stjerna har jo lukta på en pallplass tidligere, men har liksom ikke helt nådd klimakset. Ja, men nå ryktes det at standardene hever, da. Ja, det vil jeg tro. Forberedelsene har vært gode. Og se der, ja. Der ser vi jo Reka, som med god hjelp av sitt verdensberømte glideteam gjør seg klar til start. Ja, glideteam også.
Lilletid må ha vært en viktig støttspiller for utøveren vi har her i dag. Og er det en ting vi prøver å få til, så er det god liv. Da sier hun noe. Visst faen skal det smøres. Nei, du ser jo at hun kom seg fint ned i en grunnposisjon her. Gjelder det å legge tyngdepunktet lavt for å holde ut hele løpet. Ja. Men nå er jo spørsmålet her i grunn. Hvem kommer først? Og da snakker ikke jeg om høna og egget. Ja, nei, du, det er sant det. Noe sier meg at det ikke blir reka. Ja, nei, du. Kan jo se ut at vi nærmer oss et lite høydepunkt der. Ja. Jeg kan gjøre et kanonløp enn så lenge. Ja, fabelaktig staking i kjent rekastis. Det er ingen tvil om at dette er noe å gjøre før. Synes jeg ser en liten reaksjon fra skarren med to der. Ja. Vi ligger tett opp i kamera her nå. Ja. Mulig vi får noe avgjort nå. Bare sekundene fra mål. Er det? Er det? Jeg tror det. Er det? Sola Sorsino, der har vi en vinner. Det var stav nummer to som kom først. Ja, stav nummer en ser grådig sprekkeferdig ut der borte. Ja, det er fantastisk prestert i dag her, Reka. Ja, gud, ble det seier på stjerner. Hva føler du nå? Nei, jeg gjorde egentlig bare mitt beste her nå, da. Jeg er... Ja, da! Ja. Jeg er egentlig vant med den tradisjonelle enormstakingen, hvis du ikke hva jeg mener. Så jeg kjente det var litt vanskelig å koordinere begge to samtidig. Ja, men jeg synes at, ja, synes at du gjorde en utrolig fin, fin profil her ute, det vil jeg si. Men jeg må bare spørre, altså du står her som eneste påmeldt i denne konkurransen, og for så vidt gjennom hele sesongen. Vi ser jo en generelt liten oppslutning til den fantastiske stakeidretten. Så jeg lurer egentlig bare på, hva har du lyst til å si for å rekruttere unge, aspirerende stakere? Jeg tror det mangler en tilgang på utstyr, hvis det er problemet her. Ja. Og til det så har det bare én ting å si! Hvis du ikke... Hvis du ikke har tilgang på 03 gutter sånn som meg, så er det ingen problem å gå ned på 05. Alt for lag, alt for sporten, og blø for laget, takk for meg! Therese, da er vi halvveis i showet vårt. Ja, visst det er jo, sier du alt. Og vi må jo utnytte at bistroen endelig har gitt oss skjenkeløyve. Det må vi. Men, jeg tenker at vi tar en 10-minutters pause. Pissepause, drikkepause, kall det dere vil. 10, 5 over halv, så begynner jeg her på scenen. 10 minutter. Vi har spart noen gode biter etterpå. Russrevypause. Ja. Som sagt, det er lov å gå og kjøpe drikke, men for de sittende... Hva mener du? For de sittende, så lager vi et lite show. Ja, lite show. Skal ikke være kjedelig å sitte her i pausen heller, sant? Ja, hvem er du da?
Er Paul Jefferson? Ja. Jeg ser jo det er mange som skal ut og ha seg noe godis. Jeg tror faktisk jeg spotter Bernt Alden på 1, 2, 3, 4, 5, 6. rad. Går det bra med deg? Det er bra. Ja, hvem gjør på første rad her da? Ja. Det er litt rad her bak. Åh, det er Miriam, Maria, Christiane! Vet ikke. Men? Vet ikke. Åh, det er det. Og så kan jeg meddele at jeg ser Elisabeth Østvik på her oppe i salen. Ja, ja, det stemmer. Tidligere rykte om at hun skulle boykotte denne revyen, men hun er her fortsatt. Ja, tenkte vi det ikke. Håper at hun synes det er bra. Men er det bra stemning her til nå? Ja, ja, ja. Det er mye mer leven her enn før. Jeg ser mamma her i salen, men jeg ser ikke din Jakubovic. Regner med han er ute på å kjøpe drikke. Åh, i sjokk. Vino kjøpe drikke. Ja. Han er jo nesten det man kan kalle alkoholiker. Ja, jeg vil ikke dra den så langt, men jeg håper du snakker med mamma. Men altså, vi har jo to kaklehøne helt oppe i venstre. Opp med armene. Ja. Hva heter du lyst? Har dere lyst til å dele navnet? Ja, ja. Nå har vi Nei og Amalie oppe i venstre hjørne. Jeg kan meddele at jeg hørte de når jeg var under på pauserommet. Skal jeg være helt ærlig, så er det ganske tough crowds today. Det blir ikke av så mye, men... Jeg ser Martin Sandnes med en dame på fanget, sånn som vanlig. Ja. Dere, jeg lurer på, er det stille leken? Nei! Det er jo ingen som er å lukke. Nei. Da var det litt stille igjen. Jeg lurer på hvorfor alle disse 04 jentene har satt til seg på første rad her i dag. Jeg tror jeg vet hvorfor. De skal bli ekstra våte. Det er jo kommet rykte. Og her får jeg det rykte om stripping på guttedansen. Kan det stemme? Jeg tror det. Det er så hjelpt. Det er confederal. Jeg kan ikke spørre. Jeg blander litt mellom norsk og amerikan, men det kommer så etter hvert. Der tar Ingelin opp telefonen sin og begynner å filme oss! Det er bra, det er bra! Ja! Noe må gjøre det, jo! Hei! Ikke snakk sånn om mora mi. Keep my mother's name out your fucking mouth! Jeg skal ikke gå opp og slappe dere. Det rykter som at Andreas, Slack og Ole Johan sitter i crowden. And big ups for dem! Klopp for faen! Det er bra, det er ganske tung stemning her akkurat nå, men... Oi! På tredje rad, jeg ser... Kan det være damer til Bremenberg? Nå soler jeg med her i dag! Det er stor applaus! Helt for bare helt vilt! Ja. Er du stolt av han? Er du proud? Det er bra. Det kommer med rett til beisen. Ja. Det begynner å bli litt... Nå føler jeg at vi begynner å nærme oss et høydepunkt her i pausen. Ja, der kom det! Hvem som sa det? Åh, jeg fikk nettopp øye på to Malon. Sitte på 1, 2, 3, 4... Femte råd i dag! Hun tok hva han syns om psykologen-sketsjen. Nei, det er bra, det er bra. Det er bra, han tar det med et smid, folkens. Jeg har respekt for han. Alle gi en liten applaus. Nå kommer de inn, ja. Bra. Og nå begynner folk å flokke inn igjen. Man tror om de har funnet ut hva priserne der ute er. Jævlig stive. Jep. Jeg tror jeg ser Billie Eilish på første rad. Billie Eilish. Åh, nei, det er Ive. Er du Billie Eilish? Vil du komme opp og synge litt? Ta en liten troll for oss. Vær så snill.
Nei, greit, vi presser ingen. Det er deres mening, og det er det. Jeg sitter jo her og lurer litt på hva er det Rune syns du om sketsjen? Jævlig bra! Jævlig bra for Rune i det pleiste! Ja. Men jeg ser ikke Nikolai Strøm som er her. Der kommer Nikolai Strøm som er! Med fem øl tilbake! For en fyr! Det er respekt. Ja. Kom igjen, alle sammen! Gi meg en Strømsøy! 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 Fy faen, for et jævlig dødt publikum. Det er jo mer liv på gråplassen enn det her. Den var drøy. Ja, det var ikke meningen. Jeg tror jeg skal beklage deg. Beklag meg. Jeg beklager deg. Det er det du sier. Ser fortsatt ikke broren min her i... Lurer litt på om kortet hans kanskje ble avvist i baren. Jeg vet ikke. Nei. Ja. Hvor er det en av pausen? Ja, ja. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Er det de der 02-jentene? Jeg tror det er de andre. På 03 sin revy? Ja. Du er litt bitterfuck. Men, hvor er Morten Nesbø? Er det store spørsmålet? Hvor er Morten Nesbø? Når kommer folk tilbake, det er snart tid for å kjøre i gang. Ja, nå blir det. Og der ser vi alle sammen komme tilbake, ja. Nei, ikke alle sammen, men nesten everybody. Dino Jakob er ikke i salen. Jeg har lyst til å snakke om det her. Har han gått sivillig i barn? Så masse velge mellom. Jeg tror Dino ikke har funnet fram her til setet sitt. Er det bare meg, eller er det litt vondt? Men det er jo litt rart at han drikker og skal stå vakt etterpå. Ja. Ja. Det er faktisk litt mørkelig. Men tror han er litt full selv. Han skal feste. Emma, du kan bare slutte å le deg. Jeg ser deg. Vi skittner pungrøte. Jep, vi skittner pungrøte. Vent, jeg har en ting. Er det helsesøstre som sitter på andre rad? Helsesøstre! Halsesøster! Halsesøster! Er du på andre rad? Sitter du på andre rad? Ja! Hun er den grunn at vi ikke har klamydia. Ja. Alle, noen av oss ikke har klamydia. Jeg beklager, i min tid, jeg har fucket veldig mange. Yes, sir. Hva mener du med det? Se, Victor på andre rad! Røst deg opp, Victor! Røst deg opp da, for faen. Ja. Sett deg ned. Sit down. Men Nikolas Knudsen. Hvor er han? Ja, du må reise deg opp, gutt. Ja, det er han også. Det er faktisk en gammel kjenning. Jeg jobber jo i militæret hvis du ikke visste det. Bak fra militæret. Ja, og nå ser vi Carl Mortensen sitte helt ute i venstre hjørne her. Han kommer nettopp tilbake fra Sør-Amerika for å få med seg rusrevyen, så alle kan gi en stor applaus for det. Men det... Da får vi beskjed om at vi er jævlig kleine og må stikke tilbake. Så vi takker på oss. Ja. Det er kaldt, det er kaldt, det er kaldt.
Mis amigos, velkommen. Jeg heter Nancy og er miljøkoordinator på Flora VGS. I dag det favorittdagen til mine elever. Dere vet hva det betyr? Kahoot! Kahoot? Kahoot 2022? Hvilken bass er de på? Well, jeg tror det en quiz, ass. Hva mener du? Jeg elsker quiz. Hva vinnerpremien? Det liksom weekend på Hemsedal, eller? Vinnerpremien et gavekort på 50 kroner. I kantina! 50 kroner? Tror jeg får lunsj på bolettet for 50 kroner? Ja, helvete deilig er det, gutta. Jeg har stått der og ventet på tomatsuppa mi i 10 minutter allerede. Helvete! Jeg hørte hva du sa der. Helvete! Helvete er ikke et fint ord å bruke. Jeg får håpe for din sin del at Gud ikke var der oppe og hørte på deg. For det skal ikke så mye til før du kommer ned dit. Altså, jeg jo veldig god venn med disse der IT-konsulentene her på Flora VGS. Og jeg får med meg alt det dere driver å se på disse jækla dubbedittene dere. Og for å si det en ting også, altså, jeg har hørt at det en av disse der lærerne på skolen som driver å streame avatarporno på skoleinternettet. Det er velkommende kjemi i hvert fall til helvete! Leder! Har du gode gammeldags hudderspiller? Stopp å rape din ufordragelig gris! Du vet deg så rappet deg kjemi, i hvert fall til helvete! Shut the fuck up, Jesus cocksucker! Paul Jefferson! Men faen, jeg kan se Paul Jefferson! Er det deg, Sondre? Hva er det meg? Er det deg, Sondre? Hva er det meg? Fuck det deg! Din skittende bongåte! Du mannen, jeg skal! Du er! Men faen, ikke greit, ass! Da kan dere alle teste inn PIN-koden på skjermen. Fucker ikke helt med sånn PIN-kode. Går ikke an å bruke Face-ID eller noe sånt? Den ene skoden jeg fucker med, der SIP-koden til Øyvind stod 0977 sammen, eller? Nei, ikke helt. Ok, alle klare? Nei, vent litt. Da begynner vi. Spørsmål 1. Hvor mange vindmøller det på guleslettene? Voilà, de snakket om å få opp noen sånne vindmøller på Grønland. Det har vært så sykt så ofte, ass. Nei, vindmøller litt så svårt tema for meg. Faren min døde i en fallskjermelykke når han var tilbake ned i Afghanistan. Han bare fløy rett inn i mølla. Neste spørsmål.
Vem var det som brant ned huset på øyen? Glodal! Helt ærlig, hvorfor glor alle på meg? Så mener jeg faktisk ikke helt med flammerasen min. En broder synes ikke verre. 0977. Hong! Hong! Hei, Fafa. Hei, Eikvin, Øyset Roten. Nei. Nei, ikke. Jeg vet ikke det, ass. Hold, hva hel... Du kan gå nå. Tjo, tjo. Jeg har faktisk en liten teori om det der. Jeg tror det de såkalte slaregreng som gjort det. Det noen skikkelig pøbelfrø, med litt flammer i naturen, jeg bare tykker fint. Ja, men lag litt hotdogs, og jeg elsker store, saftige hotdogs. Det skikkelig det gjør. Da går vi videre til siste spørsmål. Da ble skytteren revet. Skytteren snakker vi da hungrer da til tanks, maskingevær, M18 puller og bakhånd og fyrer ned på noe sivile. Nei, terrorister i Afghanistan. Poppe noe huet, kanskje? Hva er det? Hva er det? Pass meg M8-en, og disse folkene er helt ferdig, ass. Rotototo! Rotototo! Helt ærlig, ass. Han der kommer i hvert fall ikke til meg. Ja, fucking. Ja, det er snikker sånn, så trist. Men altså, snakker vi skytteren 2018 eller 2019 her? For det er jo forskjell. Da kan jeg annonsere dagens vinner. Sondre Tiny Dick. Nei. Dør meg! Det der skal faen ikke se! Ned på bakken, for faen! Helt ærlig. Ned på bakken! Hva er det som du skal ta? Du vil få til noen norsker her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg trenger hjelp. Nei, helvete. Nei, nei, slipp meg! Nei, nei. Ja, ja. Å, herregud. Nå er det ut. Men jeg tror av. Der jeg besitter pizza fra Amanda. Uten onion. Takk for i dag, alle sammen. Hei, kan du ha besitt en lille? Til hva? Til meg og Ola. For en tragisk hendelse, altså. Hva? Kunne vi kanskje ha fått opp stemningen litt hvis jeg... Dere kan sikkert inn her, Henrik. Herren velsigne deg og bevare deg. Herre la ditt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herre la ditt ansikt og gjemme deg fred. Eller 05! Jeg tror!
så jeg visste hva jeg skulle være. Vet du hva, men fire er på Sørstrand, så da drar de dit! Ja. Nei, men... Åh! Oh my god! Så vi har puppet mitt da død! Stumpene, stumpene! Åh! Oh my god, dere ler, du bitches er så drøye! Herregud, så crazy! Lea, hvor er den andre skoen din? Jeg skulle ikke ta Nordtug til, men det ble den Oddvar Brå. Akkurat, Lea! Jeg har gjort det samme 1000 ganger selv. Men jente, vet dere om det er et nasjeplass? Ja, jeg tror 07 er nasje, så kan du prøve å stikke dit. Ok da, 07, det betyr fresh meat. Fuck 00, fuck 01! Nei, men da stikker vi, jente! Rumpene våre skal vi bruke som profilbild på russekontoen vår. Ja! Oh my god! Nesten får jeg lov til å være med. Ja! Get it, my bitches! Queen! Queen, yes! Pose! Oh my god, sexy! Aurora, yes! Nei, men du vet hva, Sofia? Vi er nødt til å gå ned for at 07 venter. Ha det! Velkommen til Skal vi danse? La meg presentere kveldens dommere. Direkte fra Bergen, Leo Ajkic! Og rett fra Guds prest, Gjermund Kvarme! Kanskje Flores deiligste russer. Ta vel imot Larissa! Kveldens programleder, russepresident Jenny Nilsen! Hei og velkommen til Skal vi danse? Flore Edition. Jeg er spent! Hvor spent er dere? La meg presentere kveldens vokalist, direkte fra Flores gater, Kurt Arve Washburn! Ok. Dere er spente, dere er spente. La meg presentere kveldens første par. Linnea og Nikolai! I get the money.
tid til dansen. Nei, jo nei. Altså, jeg synes jo dette her var litt vel intimt. Og jeg ser jo det at det ikke er noen ring på fingeren, så dere er noe neppegift, så dette her litt ikke så godt. Vel, du, Linnea, kunne definitivt få lov til å smøre linen mitt. Jeg synes jo jeg har forsøkt på hva du sier. Bare kødder, mann. Slapp av. Utrolig bra. Det her, det funker ikke. Det her har ingenting skal vi danse og gjøre. Dere er like dårlige som alle mine elever i matematikk. Ja, skal vi få lov å høre en poengsum fra dommeren, eller? Gjermund Kvarme. Nei, jo, altså, det blir nok bare en treer. Leo Ajkic. Du er en dum toer, du, Linnea, men det blir nok bare en sekser. Skal vi ta det, okay? Seks blir det i hvert fall i kveld! Larissa. Du skal ha for lidenskapen, men det blir to. Toeren funker for meg! Flore VGS. Det er ingen ringere enn Marie og Elina. Gi dem en varm velkomst! Ja, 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 ja. For en dans, for en dans. Hva har dommeren å si til det vakre paret? Æsj! Altså, nå skal dere høre. Jeg er jo prest. Og meg og Gud, vi har jækla gode relasjoner. Og vi liker ikke to av samme kjønn i lag, skjønner dere. Så dette her kunne dere svart meg for. Vel, i forskjell til Mr. Jesus Kristus her borte, så var dette her mer i min bane, ja. To damer som kysser på scenen, det kan Leo Ajkic like. Dette likte jeg. Dere fortalte en utrolig fin historie. Ja, jente, spør på poengsummen. Gjermund Kvarme. Nei, altså, det er jo et TV-program dette her, så jeg skal nå velge å være litt snill med dere, så det blir nok bare Leinar på dere. Sånn er ja. Leo Ajkic. Vel, om dere vil involvere en tredje part, så vet dere hvor dere finner meg. Det blir en tier! Larissa. 8. Gi en varm applaus til det flotteste paret, Marie og Elina! Neste par ut. Er det ganske mye omtatt i par i Fjellposten for tidene? Kan dere tenke hvem det er? Det er rett og slett politikerne, Arlene og Teigen. Gi dem en varm applaus! Then ready. Thank you.
damer og oss. Vanskelig for deg, sier jeg, å se og gjøre noe annet enn å gjøre på kjøkkenet. Å, fy faen, Ola! Det der er kjønnsdiskriminering på høyt nivå! Dumme kvinnemennesker, altså. Du styrer like dårlig, du danser like dårlig som du driver med politikk. Alle ser det. Fy faen, det der kommer du til å angre på. Dette kommer du så jævlig til å lese i fjerteposten! Ja, det ble litt tett her, det ble litt tett her. Vi blir nødt til å gå videre. Vi blir nødt til å gå videre. Neste par ut... Nei, det virker som at Alene har trekt seg nok en gang. Vi må gå videre. Siste par ut. Ja, siste par ut. Det er rett og slett Flora og Voksøy som på mystisk vis har mistet dansepartneren sin i kveld. Så i kveld danser de i lag som Kinn. Gi dem en applaus! Hele publikum skal synge med. Hele publikum skal synge med. Skjønner dere hva jeg mener? Det blir litt som kokain og heroin. Utrolig digg hver for seg, men man burde definitivt ikke blande det. Det her, det er verre enn alt annet vi har sett i hele kvelden. Gleder meg til å se om dette varer. Ja, jeg også. La oss høre en poengsum. Gjermund Kvarme. Nei, altså, jeg synes ikke dette her var så bra, så det blir en to her. Leo Ajkic. Sorry, men jeg kan ikke gi mer enn fire her på denne. Larissa. Ian. Sending over. Det er mye vi har vittnet i løpet av sendingen. Og jeg personlig er ganske spent på å se hva synes er paren her som varer. Er dere? Ja! Ja, ja. Tusen takk for at dere kom. Vi snakkes neste fredag. Da er det tid for afterparty. Faen, Tine! Filmer du fortsatt? Den skal faen ikke på Flore VGS sin snap. OMG! Dette skal ta sykt litt på TikTok. Og for dere som ikke følger meg allerede, at Linnea Haukes! Ok, jente, jeg begynner.
men dine er veldig drøy. Jeg har aldri klart å drikke opp en heil breezer. Skål! Fy faen, jente. Vi er så jævlig crazy. Ok, ok, ok. Min tur. Jeg har aldri pult. Oh my god. Litt drøy. Hva faen? Du går første året på videregående. Nei. I kveld så må du få deg et ligg. Så du ikke hvordan Tove gjorde det på han der høye 03-eren forrige helg, eller? Det er sånn man gjør det. Jeg skal faen meg vise deg, søta. Å, fy faen. Tove, du er så jævlig legende. Jeg har ikke ord. Men det er jo ingen fine gutter på kullet vårt. På kullet? Det er ingenting å si. Så lenge han har pikk, puls og 103, så tenker jeg, kjør på! Men ikke prøv deg på Birk. Han er faen min i kveld! Ok. Hei, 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 jente. I kveld så er det førstemann til kølla. Dere, jeg ser maxitaxien løp. Å, jeg springer! Jeg skal ta på en låte. Seriøst! Taxametret går! Give me some!
Klasse videregående med i Alfai. Fikk dere med dere til det? Hvorfor meldte du deg på? Nei, det gjorde Henrik da, og jeg har jo vært med han. Og så hørte jeg at det var tre andre som skulle bli med i konkurransen om han, og jeg skal være med og vinne. Hei, jeg heter Silje. Jeg tenker at du elsker å komme. Hvorfor meldte du deg på? Jeg meldte meg på fordi... Hvorfor meldte meg på egentlig? Eller bare med Henrik? Hei, jeg heter Hanna, 17 år fra Florø. Har vært i lag med Henrik, er nå i lag med en tyv fra Oslo. Men jeg tenkte, hva faen, meld meg på likevel. Hola, jeg heter Sara. Jeg er 16 år, og dere vet ikke hvem foreldrene mine er, fordi begge jobber nemlig på Florø videregående. Mamma er til og med miljøkoordinator, så det er sagt. Ja. Hvorfor meldte du på? I forrige uke så sendte jeg melding til typen min og sa at dette her funker rett og slett ikke lenger, fordi jeg må fokusere mer på meg selv. Og det har jeg kommet hit for å gjøre. Hei, jeg heter Helle. Jeg er 18 år, og jeg er faktisk en trilling, den fineste. Og til vanlig så liker jeg å være med typen i ukedagene, og i helgene så liker jeg å jukke på folk. Men jeg liker ikke noe å gjøre det, og derfor er jeg her. Hei, jeg heter Thea, og jeg er fra Florø, og jeg er 17 år, og jeg spiller på damelaget til Florø i handball. Og jeg klarer å skyte og runke med begge hendene. Jeg er da sammen med Vebjørn, som er med i Dunkeklubben. Hashtag represent. Går med genserne hans hver dag på skolen. Men hva tenker du egentlig til at Helle er med? Hæ? Helle? Er hun med? Det har ikke dere sagt noe som helst om. Kanskje dere gjør noe sånn svarte døden her, for vi har faktisk bifa. Hun må ut. Herre Kleggen, 17 år. Jeg spiller fotball i ankelsokker, som alle får se de syke leggmusklerne mine. Ellers spiller jeg på Flore 2, 5. div. Og jeg elsker å trikse med flere baller samtidig. Jeg meldte meg på Chintal, for at jeg er jo egentlig den uskrevne kongen av Flore. Alle damene elsker meg, og jeg kan ikke noe for det.
avtale med en av dere I kveld? Føler du deg egentlig trygg? Ja. Oi! Alle her sier ja, Henrik. Hva tenker du om det? Altså, tenk at folk har en A-B-plan, men jeg har en plan som helt heter D. Akkurat som sa alle, alle jentene her I kveld. Skjønner. Men Hanna, hva tror du egentlig skjer I kveld? Nei, altså, jeg har en plan da, og jeg klar for å legge alt bak meg. Thea, føler du deg egentlig trygg etter alt som har skjedd med Helle? Ja, han kjæft. For et jævlig! Nå det spørsmål. Hvorfor faen skulle jeg ikke føle meg trygg? Se på disse andre jentene her! Ja. Men det to jenter for mange på hotellet her. Så forbered dere på en heftig kveld. Thea, du kan få lov til å starte å velge din partner. Førstemann som alltid. Jeg ser på deg! Sexy boy, shut up. Marie, vær så god. Sjokk. Hanna, vær så god. Bombe. Silje, vær så god. Patrick. Sara, vær så god. Og for. Og til slutt, Helle, vær så god. Henrik, fire jenter bak deg I kveld. Hva tenker du om det? Altså, det jo alltid greit å ha flere dameverden, sant? Jeg elsker å trikse med flere baller eller tits samtidig. Ja, det står ingen jenter bak Jakob og Tony. Så nå får to av dere sjansen til å stille dere bak de og sikre seg en plass videre. Bitch, shut up. Ok. Men Vebjørn, du står overfor et vanskelig valg. Ja. Hvem ønsker du å velge mellom Thea og Helle? Jeg velger det Thea da. Men, folkens, det har jo seg sånn at du, Helle, har fått en hemmelig fredning. Ja, det har vi faktisk. Ønsker du å bruke den på å sende ut Thea I stedet? Altså, jeg tenker at det på tide at du kommer litt helvete ut herfra. Faktisk. Hva I helvete er det der med dette jævla korrekt program? Meg og deg, Lene, vi hadde en avtale om at du, Helle, enten skulle få korona, svarte døden eller klamydia, men du har klamydia allerede, din skitne, skitne bitch! Jeg så jævlig, jævlig lei av dette forbaskede livet! Fuck dette show her! Fuck det! Såpass, ja. Men Hanna og Silje, hvorfor valgte dere egentlig ikke å gå fra Henrik? Jo, jeg føler meg ganske trygg da, for at alle vet vi eksklusive, og så pulte vi senest I går. Hva faen, Henrik? Det jo vi også! Men Henrik, du har jo et vanskelig valg foran deg. Hvem ønsker du egentlig å ta med deg videre av Hanna og Silje? Nei, altså. Nei, jeg skal det jævlig enkelt for deg, Henrik. Får du ikke noe annet til å slikke deg ræva neste gang?
herrer, dere er videre I Kinn Hotel. Da kan dere vende tilbake til hotellet. Hvorfor I helvete sa du etter deg? Det var ingen skulle få vite om det. Men fy faen, hvis jeg tar meg litt av på revyen, jeg kommer til politianmelde deg. For en innholdsrik kveld. Og følg med I neste episode av Kinn Hotel. Hva kan hjelpe deg med? Du, hei, hallo. Du, jeg fant at det var en død kropp rett utenfor barneskolen her. Ja. Gi meg ett minutt. Ja, kjapt ok. Død kropp utenfor barneskolen. Nei, gi meg faen I det. La oss da være litt referd med fyren. Vi tar og flipper den ut for deg. Gode. Hva ble det? Fekk. Så har vi ikke skulle gjort det. Ja, hallo. Ta flipperen igjen. Ja. Minutt. Deilig. Yes, jeg sier det, jeg sier det. Ja, du, vi har dessverre ikke kapasitet til å hjelpe deg I dag. Ja, men hva faen skal jeg gjøre? Ja, beklager. Hva faen skal jeg gjøre nå da? Heller ikke mitt problem. Skal vi bare fortsette med den TikTok'en, eller? Ja, vi prøver. Ok, litt med ass, kanskje? Ja, ja med ass, men. Ja. Fann fin litt hver gang. Yeah! Oh my fucking god! Jeg får ikke pause, jævla minutt. Jeg tar den. Hallo, det politiet jeg snakker med? Ja, dette politiflor, hva kan jeg hjelpe deg med? Ja, det en sånn husfest nede I veien her, som lager jævlig mye støy. Kunne du tatt og stengt deg ned, snill? Ja, ja, vi kommer med en gang. Kodo, dette ikke skjer her, kom igjen! Kom igjen, spring! Helvete! Åh, fy faen, jævla dritt ungdom, ass. Nå skal jeg stoppe festen. Oi. Shit. Var det ikke han som ble meldt inn tidligere, eller? Jo, ser jo nesten sånn ut, da. Ja, burde ikke vi gjøre noe mer, han, ikke? Nei, fuck det! Vi går ned og stopper husvesen med masse gøyere. Ja, men ikke vinner papirer bare rett på, jeg. Nei, egentlig, jævlig sant. Vi bare... liten... bare flytter han ut I grøfta, sant? Ja, nei. Skal vi se. Nei, den gjør det I hvert fall ikke. Ja, skal vi stoppe husfesten nå, eller? Bolle ned på bakken! Bolle ned på bakken! Hva hjelper du? La du sitt for faen! Hva faen dere tror dere gjør egentlig, hæ? Spiller så jævlig høy musikk klokka 10:30 på en lørdagskveld! Har ikke dere folkeskikk? Vi må feste vi også, politidama! Ja, hvordan skal vi feste dere stengt ned alt for faen? Jeg driter noe jeg I. Jeg fikk en telefon og støy. Vi gjør bare jobben vår. Det derfor du tar videre med kommunen. Kommunen ikke lar meg bo I landet engang, men jeg tror jeg skal fikse festen med! Jævla idiot!
Og drit i det! Du skal bli med ned på stasjonen med en jævla gang! Ja, men helt enkelt! Hvorfor drikker du? Hva faen jeg har til hunden? Vidjan, kan du få den? Bjørte, sitt! Sitt! Få inn han! Få han inn! Inn med deg, helvete! Nei, du, gi faen! Det er bra, vi får ikke styrt det. Kom igjen! Jævla ungdom! Jævla ungdom er her, Flora, altså! Klarer ikke å følge ordre! Nei, men skal jeg innrømme, det er jo litt gøy å stå på husfest, da. Tre i husfesten hele helga. Eia! Du ble kjørt ferdig med denne ass-tiktoken din. Ja. Skal jeg ha med gønn, eller? Blir litt sånn... Ja, ikke. Vil jeg ta lunsjen, eller? Nei. Det var en godt spørsmål. Åh! Fy faen! Den telefonen. Det er få, ass. Du tar den for fuck sake. Politi og skal... Hei, det er Flore politi. Hva kan jeg hjelpe deg med? Ja, hei du. Jeg ringte tidligere en gang om et mord, jeg. Du, jeg sa i sted, vi har ikke kapasitet til å hjelpe deg. Drit meg i det nå. Jeg er nede på Rema og forhandler litt mat der. Det er noen drittunger som driver å stjele handlevognene. Ja, ok. Bare ta det helt med ro. Jeg skal... Vi kommer med en gang. Ja, det er bra. Bare kjapt dere. Ok. Unger på Rema 1000, det er jo å stjele handelvognen igjen. Å, fy faen! Hvor du blod? Hva er det handel? Hvor er det snakk om her? Som vi mener var et jævlig god. Hva synes dere? Ja! Ja, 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 det er bra. Men vi har jo noen folk vi må takke, da. Selvfølgelig. Vi må takke Lyd og Lysmann. Stor applaus. Vi må takke bandet vårt Awakening Madness. Vi må takke alle scenarbeiderne våre. Vi må selvfølgelig takke dere! Og så må vi takke de kjempeflinke revysjefene våre, Sivert og Therese. De har stått på, og de har samlet kullet vårt og laget en jævla bra revy. Det hadde ikke vært mulig uten Sivert og Therese, som har lagt så mye arbeid og vært så flinke. Og vi er kjempetakknemlige og stolte. Yes! Var dere klar for siste nummer? Siste nummer!